Godrikke, la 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 la. Godrikke, la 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 la. Godrikke, la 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 la. Godrikke, la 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 la. Hei igjen, og velkommen til episode 88 av God drikke. Det var litt lenge siden sist, og jeg har vært på jakt, altså ikke etter dyr eller noe sånt, men jeg har funnet en del snapple, og det jeg skal vise, eller snapple da, som det heter på engelsk, det jeg skal vise i dag er snapple lucky lemon. Da håper jeg bare at jeg er like lucky når det gjelder smaken på denne her, så jeg håper at den er ganske god, så da skal jeg åpne denne tarplasten. Da rister vi den litt, for å blande kjøttet, fruktkjøttet, så leser vi inni her. An ostrich brain is smaller than its eye. Altså, øynene til strutsen er mindre... Nå tuller jeg fælt. An ostrich brain is smaller than its eye. Altså, hjernen til strutsen er mindre enn øynene. Beklager at jeg surret litt, men det er litt lenge siden sist, så jeg trenger å komme inn i rutinene igjen. Men da er det bare å ta seg en slurk, da. Det smakte ekstremt lite. Det var litt syrlig, så det er jo lemon. Det smakte veldig utvannet. Så hvis jeg skal i terningkast, jeg trenger virkelig å komme i rutinen igjen. Det blir bare sure rør her, men altså... Snapple Lucky Lemon. Jeg kan være litt snill, og så gir jeg den en treer. Altså, Snapple Lucky Lemon, terningkast 3. Da ses vi snart igjen. For jeg har fått tak i mange, mange snappler. Så da får dere ha det bra til neste gang, og kose dere med hva dere enn gjør. Så, ha det! Bam!